Kjære årsmøte, en av mine hjertesaker er å få en slutt på mobbing. Det er en sykt stor oppgave med tanke på hvor langt det har gått, men hvert skritt det teller. Mobbing det skjer hver dag i alle aldre, og alle grader og alle former. Men det få vet er hvor ødeleggende det faktisk er for en person. Kanskje har du en dårlig dag og føler for å heve deg selv. Kanskje skriver en stygg kommentar på et bilde på Facebook, eller nekter ei jente være med samtalen. Men hvor mye bedre burde du ha det? Kanskje får du en følelse av makt der og da, men innerst inn så tror jeg at ingen tjener på deg i meningen. Ofte er det som at de som mobber og plager andre, selv sliter. Det jeg faktisk må forstå, er hvorfor det skal gå ut over andre. Hvordan klarer de å føle seg bedre når alt de gjør er å trykke andre ned? Gå bort til den jenta eller gutten som sitter for seg selv. Si hei eller snakk om været. Hva du sier, det spiller ingen rolle. Kun en smil kan gjøre at en person føler seg mer komfortabel, inkludert, og ikke minst føler at han blir sett. Vær en mann i stedet for en som står i mengden. Ofte er resultatet av mobbing utrolig alvorlig, og personer kan utvikle psykiske lidelser som depresjon og angst. Ingen kan forestille seg hvor vanskelig det er før du plutselig er i en sånn situasjon selv. Den oppfordringen jeg har til alle sammen er å bry dere. Jeg vet at det er verdt det, for plutselig en dag så er det faktisk for sent. Husk at den som flirer høyest, like så godt kan være den som skriker seg til søvn hver eneste kveld. Takk for meg.